trenger litt flere publikummere, synes jeg. Steinar? Ja, hva skal du gjøre i morgen kveld? I morgen kveld har jeg vel ikke noen planer. Jo, jeg har kjøpt Pingvinenes marsj på DVD, så jeg skulle se den. Så bare kjøpe noe importøl, Red Stripe eller Tiger eller noe, og bare kylle det på det. Så du skal ikke på først og sist festen? Den store avslutningsfesten til Skavlan? Avslutningsfest? Når det? I morgen. I morgen. Ikke blitt invitert, ikke hørt noe. Er det invitasjoner? Nei, det har jeg, skjønner du. Jeg har blitt invitert. Jeg pluss en. Åja, ok. Jeg lurer på hvem jeg skal invitere. Ja, ikke sant, ja. Kanskje Ingrid Stenål? Nei. Sporten, hun kul. Eller Nicolas Carli? Nei. Kanskje du skal invitere en du jobber tett sammen med til daglig, og som kanskje har veldig lyst til å komme på en bransjefest. Bjarte? Den gamle grisen her? Nei, jeg tror ikke det. Ikke Bjarte? Vi lever i et stadig mer seksualisert samfunn. 15 år gamle jenter legger ut nakenbilder av seg selv på internett. Russen har sex så det synger etter. Kan vi bare sjekke at russen har sex så det synger etter? Jeg har sjekket det opp, og russen har sex så det synger etter. Ja, ok, ja, men det er fint. Skal vi se. Hvordan takler vi egentlig dette enorme sexpresset? Vi tar en lettebeint prat om det her i kveld. Til oss kommer Kristin Spitsnogel, fiskeriminister Helga Pedersen, Marcel Lilienhoff, Heikki Holmås, og sist, men ikke minst, Condoleezza Rice, mine damer og herrer! Og da sitter Kandi her, og så setter jeg meg og så sier jeg «Hello, welcome to Norway, Mr. Kandi. How are you today?» Og så er vi i gang. Ja. Flott, Steinar. Seertallene forrige uke gikk opp. Det er veldig godt jobba. Men nå må vi ikke slappe av. Vi må stå på, vi må kline til, og så må vi prøve å lage et enda bedre program i kveld. For sure, ja. Men jeg har en påskjønnelse til dere for innsatsen forrige uke. Men det er en overraskelse. Skal du låse meg inn igjen? Morsomt. Du, den ballen har vi lagt død. Tore, hva har du til oss i kveld? Jeg har ikke noe. Jeg har ikke noe. Men jeg kommer til å komme opp med noe. Og det kommer til å bli veldig kontroversielt. Og jeg regner med også at det kommer til å bli veldig visuelt. Ja, det bør det bli, Tore. Ja, det blir det. Slik å jobbe med det. Tore, kan ikke jeg få være med i ideen din? Kan du ikke skrive med den? Ja, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre enda. Ja, men jeg gjør hva som helst. Ja, jeg vet det! Tore! Vær så snill, Tore. Hva gjør du her? Skal ikke du være ute på reportasje nå? Hva får jeg for det? Du får lønner de. Men får jeg respekt til å få den plassen jeg fortjener i programmet? Eller ble jeg bare låst inn på et kott sånn som forrige gang? Det har vi vært gjennom 100 ganger før. Det jeg trenger nå er Mari Grydland, torsdag kvelds stjernereporter ute i felten og lager reportasje. Blir jeg nødt til å finne kontrakten din? Ah, hei. Hei, Steinar. Hallo. Hei. Ja, får jo gratulere med ny jobben som fredagsdronning. Oh, ja, takk skal du ha. Det er hyggelig. Det blir nok moro. Ja, det er jo en jobb, ikke sant? Noe skal man jo gjøre. Ja, du er ikke noe misunnelig på det. Det er ikke sant at jeg har tatt fra deg noe du hadde håpet på. Om jeg er misunnelig på den jobben, altså på fredagsflata, Taber Skavlan. Om jeg er misunnelig på aviser som skriver dritt om deg hele tiden, og folk som kommer bort og maser, og kjendisstatus og går på premierefester. Om jeg er misunnelig? Nei, det er klart. Nei, for du er jo torsdagsrytteren, du. Ridderen. Torsdagsrytteren. Ok. Vi må snakke mer, men du kommer på festen, avslutningsfesten på fredag, ikke sant? I morgen kveld. Da snakker vi da. Du er invitert, sant? Jeg er invitert i huet av meg, ja. Ok, da ses vi. Bjarte, vi sitter og prater om torsdagskvelden. Ja, du, fint program. Takk skal du ha. Ja, nesten. Men du, det trenger et humorinnslag. Dere må ha et eller annet humorelement som kommer inn. En figur, en type, et eller annet som kommer ut og slenger litt vitser og sånt. Sånn som det er nå, så er det ikke morsomt nok. Nei, det synes jeg er ikke morsomt i det hele tatt. Ok. Må ha inn en litt sånn klovnaktig figur. Husker du vaktmesteren fra lørdagen? Ja, få inn vaktmester. Nei, ikke vaktmesteren, men en tilsvarende type. En eller annen som kan komme inn og distrahere Steinar, men som befinner seg i programmets omland som det er riktig å få inn. En snekker?
Snekker? En hvorfor snekker det? Som kommer inn og avbryter Steinar. Hvorfor det? Ikke snekker, nei. Nei, en pilot, være... da? Pilot? Jeg bare ha inn en som kommer inn og slenger litt vitser, som er litt morsom. Okay. En som hører som til der. Som hører til? Ja. Ikke sant? Du, hva med dere to? Nei, det er klart ikke. Men har du sett, vi har et innslag som ligger ute på YouTube nå, sett av flere millioner, det er helteske middelalderen. Hvor vi... To munker som sitter, han ene sliter med, han har gått over fra skriftruller til bok, og så får han ikke åpnet, og det er mye tøys. Ja. Det er veldig morsomt. Det er humor, ikke sant? Ja. Det er humor. Ta, se på den, så skjønner du litt hva vi snakker om. På? YouTube. YouTube. Mm. YouTube? Ja. Nesten. Ja. Og så fortsetter vi der oppe. Jordbær-yoghurtis fra 7-Eleven. Dritgod! Terningkast 6. Har du den? Ok, skal vi ta de andre isene også da, eller? Jeg tar bare den som er best. Ja, men du må jo smake på de andre isene også. Nei, det er den jeg liker best. Ja, men da er det jo ikke en test. Da er det jo bare en... Du tester den. Da er det jo bare en ytring. Terningkast 6. Jeg synes kanskje at du burde gi meg noe mer. Fordi nå har jeg prøvd to søte ting, og det var greit. Men det blir liksom, jeg føler ikke helt at det er maks på terningkastet. Henrik? Mari, er det sånn at vi ikke skal filme før konklusjonen her også, eller? Jep, det stemmer. Ok, og vi skal ikke teste andre steder. Det er jo helt dumme, hvis jeg skal teste et sted etterpå, hva skjer da? Det blir jo helt uvitenskapelig. Nå tar jeg en test her. Og da er jo ansiktet mitt bra etterpå, hvis jeg skal ta en test til etterpå. Yes. Det er så rart med mannfolk, de har ingen forståelse for spa-konseptet. Hei, unnskyld. Hei. Hei. Du, jeg kommer fra MBI, ja. Marius Bureau of Investigation på NRK. Ja. Og vi skal teste en TV. Ja. Så det er på hvilken TV er det som er best, fordi jeg orker ikke sånn halvtime. Ok, den TV som står rett foran oss her nå, en Pioneer 42 tommer, det er beste TV-en du får. Men det blir ikke gærent hvis jeg gir den terningkast 6. Nei da, det er helt ok. Da sier vi det, terningkast 6. Ok? Ja, men du kan ikke bare si... Må vi ikke teste den? Han sa den var beste test. Ja, men det er jo vår test til dette jeg snakker om. Synes jeg skal ha den på veggen eller på sånn bord, Henrik? Hæ? Dette blir bra. Beste test. Du må stikke den til kameraet. Kom igjen, kjøp på. Boris Jeltsin er død, og jeg føler meg ikke så vel jeg heller. Ikke ta vitser du har laget selv. Nei. Bare kjøre og holde manus det du har. Ja, det tar jeg. Prins Harry skal snart tjenestegjøre i Irak, og militante grupper truer med å skjære øre av ham. Ja, sånn går det når de stopper importen av hundesnacks. Ja, jeg synes det blir litt tamt. Du leverer ikke vitsene sånn veldig. Nei. Så jeg lurer på om vi skal prøve gammelt triks ved å ha en liten trommeroll etter punchen. Ok, men, men blir det morsommere, liksom? Altså, hvis det blir... Ja, det er litt sånn 30-tall, men jeg tror det blir kult. Bare ta punchen en gang, så prøver vi det. Ja. Ok. Ja, bare punchen, ja. Sånn går det når de stopper importen av hundesnacks. Jeg synes det blir mye morsommere, da. Da ler jeg, liksom. Jeg lurer på, Martin, om du kan bare spille mer, sånn som vi snakket om. Bare kjør på med trommer, liksom. Ta neste. Ja. En tilskuer skal ha kastet en mutter mot håndballkeeper Cecilie Leganger. Men hun slapp den vel ikke inn? Kjempefin. Terningkast 6. Lipgloss fra Yves Saint Laurent. Dødsfin. Terningkast 5. Dior solbriller. Dritkule. Terningkast 5. Fett, ikke sant? Ja, veldig fint. Det er veldig effektivt fortalt, og så er det veldig underholdende. Mm. Godt jobba, Mari. Men jeg skjønner ikke hvorfor vi plutselig i et talkshow skal ha en forbrukerreportasje. Jeg synes det er veldig merkelig, og det passer ikke i det hele tatt. FBI, de reiter jo dritbra. Ja. Dessuten så dette er litt sånn useriøst, og det er lett og ledig. Det er vår versjon. Useriøst? Det er bare fornavnet. Dette her er jo...
Dette er jo slett journalistikk. Dette her er jo det er betenkelig. Altså, alle produktene du tester bare en modell, og alle får terningkast 5 eller 6. Ja, det er det beste. Så du vil ikke at vi skal sende det, eller? Nei, det skal ikke sendes. Og det skal ikke sendes, nei. Nei, ja. Det er sånn godt at du mener det, Mr. Dobbeltmoral, som er sponsor i huet og ræva med Living Large, Patestini-dresser, og så fin dress. Det her er problematisk. Det er, vi kan selvfølgelig sende det, det er ikke det jeg sier. Vi kan sende dette her, og det kan være en slags kritikk mot terningkastjournalistikken eller noe sånt. Det kan, ikke sant? Ja. Mot terninger? Mot terningkast og sånt, ja. Dårlig bruk av terninger. Jeg bare går og irriterer meg sånn skikkelig over at vi ikke fikk Annan forrige uke. Ja, det var dumt. Vi fikk jo en Annan. Vi fikk Henriette Lien. Coffee. Vil du ha coffee? Jeg trodde du skulle kutte ned litt på koffeininntaket. Hva er det du driver med? Det er komikk, gutter. Er det komikk? Er det komikk akkurat, ja. Nei, jeg fucker med dere. Poenget at jeg har snakket med noen litt høyere oppe, og de mener at vi må satse på humor. At det humor som skal til for å få denne skuta til å flyte. Men altså, ordspillhumor, det finnes jo ikke gøy i det hele tatt. Det er gøy. Og du, Steinar, er gøy. Du er en funny fyr. Takk for det. Det er veldig hyggelig å høre. Tusen takk for det. Takk for det. Ja. Skriv en sketch, Tore. Ja. Noe litt sånn i Trond-Viggo-vaktmesterens stil. En revysketsj, liksom? Revysketsj, gjerne det. Bare det blir kontroversielt og visuelt. Ja, ja, vi skal videre her i torsdag kveld, og vi skal skifte tema. Sokketur, 200 kroner. Handjager, 150. Hei, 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 hei. Hvem er du, og hva gjør du her? Jeg er jo torsdagsora. Sokketur, 200 kroner. Trodde dere skulle kriminaliseres, jeg? Trodde det var du som skulle kriminaliseres, jeg? Hørte Sandra Lynghaugen hadde et sammenstøtt oppe i Ekebergtunnelen. Få si det sånn at noen sammenstøtt oppe i den Ekebergtunnelen her, jeg også. Ok, veldig fint. Steinar, bli overrasket. Bli kjempeoverrasket når du kommer. Condoleezza sitter her og er gjest, og torsdagsbordet kommer inn. Prøv en gang til. Du var litt revy, men bare tone litt ned. Prøv en gang til. Vær så god, Steinar. Ja. Ja, ja, vi skal videre her i torsdag kveld, og vi skal skifte tema. Sokketur, 200 kroner, handlager, 150. Hei, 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 hei. Hvem er du, og hva gjør du her? Jeg er torsdagshora. Jeg trodde dere horer skulle kriminaliseres. Det var du som skulle kriminaliseres. Nå er det litt sånn utydelig i praten, og du er ikke helt klar på hva du mener her. Du sitter her med masse gjester. Du må tenke at du blir avbrutt midt i sendingen. Prøv en gang til. Kom igjen. Ja, ja, vi skal... Hallo. Marcel, hallo mann. Hallo. Så hyggelig å se deg. Ja, takk for sist. Kjølt takk. Ja, så kult. Veldig kult at du var gjest i programmet. Veldig hyggelig å bli vett. Ja, så kult. Jeg bare lurer på en liten ting. Skal du på Skavlan-festen i morgen? Det skal jeg. Du skal det? Det er årets fest, vet du. Ja, ja. Kjempebra. Men du har fått billetter, så det er deg pluss en, ikke sant? Ja. Ja. Kult. Kan jeg gå sammen med deg? Nei. Det ble litt vanskelig. Ja. Ja, jeg skal gå med Mia, har jeg tenkt. Skal gå med Mia? Dere, jeg synes dere liksom alltid henger sammen da, hele tiden. Det er alltid dere to som erteris. Jeg synes det er så slitsomt. Vi gikk, vet du. Det blir ofte sånn. Ja, jeg skjønner det. Men la meg si det sånn. Hvis ikke jeg får være med deg på Skavlan-festen i morgen, så kan du heller ikke være gjest i programmet mitt da. Sorry. Men jeg er jo allerede bedt. Altså, du har jo invitert meg til programmet, så jeg er gjest. Jeg er klar over det, men jeg prøver å sette et ultimatum her, men du skjønner tydeligvis ikke det. Nei, men for meg er det helt greit. Jeg har så mye å gjøre at jeg kan... Nei, men jeg vil jo at du skal være gjest. Det er ikke det jeg sier, Marcel. Jeg sier bare... Så da går vi på Skavlan-festen i morgen, da? Meg og Mia. Faen, altså! Kom deg i sminken, da. I feel the sweat in my neck. I feel it dance in my pants. Her bra is slowly coming off. I want it now. I want it rough. I grab her ass with my hands. I lick her tits with my lips. Her thong on the floor. My rod is ready to score. Jeg synes det der... Ok, jeg synes det er alt for grovt. Jeg synes det er veldig sånn dobbelt moralistisk av oss. At vår sending skal handle om seksualisering i samfunnet. Vær kritisk mot det. Det er russespråk. Eller russehet. Jeg skjønner at det er russet, men jeg synes det er veldig sånn... Vi sender ut flere signaler, da. At vi skal lage en grov russelåt, liksom. Hvis man kunne lage en mer sånn holdningsskapende låt til russen, som handler om kanskje at de burde bruke kondom, eller et eller annet sånt, da.
Så kunne det vært noe sånn gummi, altså kondom, rubber, rubber up, don't be a fool, rubber up, it's really, really cool. Rubber up, don't be a parent, rubber up, it's almost transparent. Ja, det dritbra. Kjempebra. Altså du, altså gjør du det. Don't be a fool. Ja, sånn ja. Ja. Dette supert. Så lenge dette blir sexy, så har vi noe her. Funker, det kommer gjennom budskapet, ikke sant? Å, ja, ja, ja. Ok, for det at bruk kondom, liksom. Veldig bra. Ja, kult. Tror du det fint, det? Hei. Velkommen. Å, hei, takk. Kristin heter jeg. Bjarte. Hei, Bjarte. Hei, sånn. Tore. Hei, Tore. Kristin. Steinar, det jeg som programleder. Hei, Steinar. Hyggelig. Ja, hyggelig. Hyggelig. Vi skal gå inn her. Ja. Ja, så flott. Ja. Ja. Er noen av dere som single, da? Ja. Ja, ja, vi dater litt. Så bra. Ja. Du, jeg bare tenker på en ting som jeg sa forrige uke. Med den låta, vet du, den der I see you when you get there, see you when you get there, if you ever get there. Så sa jeg at det var Dr. Alban. Mm. Men det var helt riktig som du sa at det var Coolio. Så jeg bare beklager det. Dr. Alban hadde den der long, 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 long,
hadde den, jeg. Det var ikke Inner Circle som hadde den. Faen var det? Ja. Sånn. Da du ferdig. Yes. Ser du deg på Skavlanfesten i morgen, eller? Du kødde med meg nå? Nei, skal ikke jeg. Skal du på Skavlanfesten? Jo, jeg tenker på den der undersøkelsen som var i avisen i går, om at 50% av alle menn i Norge mener at, at kvinner liksom, altså hvis de blir utsatt for overgrep, så har de på en måte mye skyld i det selv da, hvis de har flørtet på forhånd. Hva tenker du om det? Ja, jeg synes jo det her er ganske hårreisende, med forbehold om at jeg ikke har fått sett den undersøkelsen og ikke kjenner validiteten til den. Mm. Men det er klart at hvis man skal tro at det er noe hold i den, så tror jeg det er en sånn klassisk ansvarsfraskrivelse, som vi egentlig bør se ganske alvorlig på, hvis det finnes slike holdninger blant norske menn. Ja, ikke sant? Ja. Men jeg tenker på sånn der, jeg ble sjokkert at liksom, jeg gjør seg fortjent det, men det kommer litt an på flørten også, hvis det er veldig flørtete. Altså hvis en jente er veldig sånn der, åh, Steinar har sett deg på TV, det er så kjedelig. Er det noe du opplever ofte? Det kan ha skjedd. Det kan, eller jeg har tenkt situasjonen, da. Ja, en ganske situasjon. Hvis det er veldig flørtete, sånn, åh, Steinar, så vil man jo. Da er jo det en invitt til at jeg skal ligge med vedkommende. Tror du det? Sånn leser jeg den situasjonen. Sånn leser du den situasjonen. Jeg blir litt bekymret. Men jeg tenker på russetiden og sånn. Det er jo mange sånn russer som har mye ubeskyttet sex og sånn nå. Mm. I disse dager. Er det noen sånn tips, noen generelt tips du kan gi til det? Nei, altså russetiden er jo litt sånn unntakstilstand, hvor man kanskje kan tillate seg litt mer enn det man gjør til vanlig. Mm.
Men man bør kanskje liksom være litt forsiktig i forhold til hva som får veldig sånne langsiktige konsekvenser. Sikker sex er jo viktig, ikke sant? Mm. Og, sikker sex, ja. Mm. Ja, sikker samtykkende sex. Bare sikker sex. Samtykkende, ja. Ja, gjensidig samtykkende. Men ikke hvis det har vært en flørt, en alvorlig flørt på forhånd. En skikkelig, skikkelig flørt. Det bør ha vært en skikkelig, skikkelig, ja. Alvorlig, alvorlig flørt som ikke kan mistolkes på noe nivå. Hvis det en skikkelig, skikkelig, skikkelig alvorlig flørt som ikke kan mistolkes, da det greit at man ligger med dem. Da det greit, men så kan det hende at vi legger litt forskjellige ting i akkurat det. Det det, det det som så vanskelig. Ja. Har du vært mye på talkshow og sånn? Ikke så veldig mye, men noen besøk har det blitt. Mm. Ja. Har du vært på Skavlan, eller? Ja, et par ganger. To ganger? Ja. Skal du på den... Du skal ikke på den, skal ikke på den Skavlan-festen? Ja. Det skal du. Ja. Pluss en, eller? Du lurer på om jeg skal ha noen med? Mm. Nei, det tror jeg ikke. Ok. Det er en kul overraskelse, da. Ikke sant? Kult! Hei! Du er opptatt her nå. Ja. Ja. Hvem er det som maser nå? Nå er du opptatt her. Jeg ringte hun som driver her, og sa det var greit, jo. Det står jo torsdag kveld med Steinar Sagen her. Det står ikke Migrapolis. Du, skjerp deg litt, da. Første gang dere på skytebanen, eller hva er det for noe? Klapp, vi har skrevet oss på liste. Steinar Sagen er så drit. Er det et show, eller faen? Det høres som det Renos lista du leser fra, eller hva faen nå? Nå roer man ned litt, ikke sant? Ja, og du, amatør dama der. Slutt å vifte med våpen sånn. Vis litt våpenkultur her. Vi står på lista. Hvor mange seere har dere? Ja. Ja, det skulle du bare visst. Var ikke den tonen der? Har du hørt? Ikke ta den tonen der, da! Hva skjer da? Legg ned våpen! Ingen sikker! Og der går det! Jeg har truffet! Har jeg skutt? Jævla Migrapolis! Kan dere vinne denne gangen? Solen! Vær forsiktig med den. Vær forsiktig med den. Asj, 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 Tore, du er hore. Tore er ikke hore. Jo. Jeg har en klausul i kontrakten min som sier at jeg skal slippe å være foran kamera. Det vet du. Bjørte, dette her er ditt problem. Dette fikser du, ok? Fiskeriminister Helga Pedersen, har du noen gang blitt utsatt for overgrep? Du... Hvem skal synge refrengen på russehitten? Det vet du veldig godt. Det er det torsdagsordet som gjør. Nei! Ok, Steinar. Sokkerkokk! Nei, du sokkerkokken. Oh.